Mine damer og herrer, kjære venner og familie. Dette Tor Husov. Tor Malé, det mytiske fjellet, det har alle snakket om nå I ukesvis. Nå haster det veldig for Andy Schleck. Fest setebeltene. Det booing, det booing altså. Nok en dramatisk etappe I årets Tour de France, men dette tok nesten kaka. Andy Schleck, nei, nei, nei! Det så krise som det går an. Det Oi, smeller! Thor kommer opp! Dette bra kjøring av Cervelo! Thor går på en langspurt ute til venstre! Dette skal du klare, Thor Husov! Det Kom igjen! Kom igjen, her oppe! Etappeseier nummer 8 på Brostein! En gang til. Vær så god. Takk skal du ha. Takk skal du ha. En gang til. Takk skal du ha. 6 poeng på den grønne trøya til Tor Husov. Takk skal du ha, boys. Sånn skal det gjøres. Kom igjen, du må ha 6 poeng her. Du må dra til. Jeg tror du klarer det. Ja! Ja! Og så kommer Mark Cavendish. Klarer du å holde helt inn og får den etappeseieren? Du har kjempet sånn etter! Og så stanger de mot hverandre! Se den! Nei, nei, nei! Kom igjen! Dette krise! Og nå kjører de! Nå kjører de fra! Nå kjører de fra! Contador går! Andy Schleck! Andy Schleck da! Kjede går av! Hold trøkket, Tor Husov! Du får en dårlig! Jeg har opplevd mye sammen med TV2, og det har vært en fantastisk Tour de France. Vakkert,